Dette er Jakt- og fiskepodden, en podcast fra Statskog. Velkommen til en sommerspesial fra Jakt- og fiskepodden. I dag skal vi svare på noen utvalgte lytterspørsmål. Vi skal se hvordan ekspertene våre i studio gjør det når valgene settes helt på spissen. Og ikke minst, vi skal avrunde det hele med en hot or not. Hele målet med Jakt- og fiskepodden er å spre kunnskap og inspirasjon rundt jakt og fiske. Navnet mitt Trond Gunnar Skillingstad, til daglig så jeg kommunikasjonssjef i Statskog, og skal prøve å lede oss gjennom podcasten. Og det så lett, som Petter Nordtug sa. Og det fordi at jeg har helt fantastiske folk med meg i studio. Den ene, det livskunstneren fra Asker, som spiller bluesgitar langs livets landevei, mens den svinser rundt i favorittlandet sitt med hagle eller fluestang, på jakt etter stadig nye opplevelser. Våres egen verbale oase. Informasjonssjef i Norges Jegerfisk, Espen Farstad, hjertelig velkommen. Takk. Og så over til den andre, Bautan fra innlandet, jaktkongen fra Solør, som stadig bygger på sitt palass, hvor han må få plass til en del dieselbiler, gravmaskin og egen lastbærer, ved siden av sin egen private slakteplass, sitt eget slakteri, rett og slett. Mann som aldri kviler, og nesten alltid jakter, rypedoktor Jo Inge Bresjeberget, hjertelig velkommen. Takk for det. Og til deg som hører på, lite av påminnelse før vi setter i gang. Hvis du hører spørsmålet ditt blir brukt, kast deg over tastaturet, skriv adressen din, størrelsen, og send oss via Facebook. Da kommer det en eksklusiv t-skjorte i posten. Før sommeren så ba vi på Facebook-siden vår folk om å sende inn lytterspørsmål. Det har kommet inn en hel haug. Både nå, opp til flere. Og vi har gjort et lite utvalg. Og vi skal gå rett på, faktisk. Det et spørsmål fra en som heter Tord Martin Heen. Heen. Elvefisking langs norskekysten i ferien. Hvor og hvordan? Med tanke på smittespredning og desinfisering. Hvordan gjøres dette på en forsvarlig og korrekt måte? Her er, altså det veldig konkrete er desinfisering og sikker. Så vi skal starte der, og så skal vi ta litt om de fantastiske mulighetene du kan, og hvordan du kan utnytte det. Hvis du for eksempel er på bilferie i Norge. Ja, jeg tror jeg sender ball direkte til deg, Espen. Ja, det kan du gjøre. Det er flott at han har fokus på dette her med fare for smittespredning, og det vi først og fremst tenker på da er jo gyro. Mm-hmm. Lakseparasitten gyro, vi er livredde for å få inn i lakseelvene. Vi har jo bekjempet den gjennom mange år, og det har vært en vellykket bekjempelsesstrategi. Sakt men sikkert så har vi liksom klart å friskmelde region etter region. Men det er jo en overhengende fare der alltid. Faktum og erfaring er vel at all smitte så langt har skjedd i forbindelse med flytting av fisk. Mm. Enten at fisken har flyttet seg selv innenfor en region, eller at man faktisk uforvarende har flyttet fisk. Og det var jo sånn gyroen kom til landet i sin tid, og man tok, det var jo fisk fra Sverige, fra svenske vestkysten, som ble flyttet opp til forsøksstasjonen på Sundalsøra, og så spredde det seg derfra. Ja. Fordi man ikke visste bedre. Mm. Nå vet vi bedre. Så da gjør vi ikke det lenger, ikke sant? For veldig restriktive på det å flytte fisk. Men som en sånn forsiktighetsregel, da, så gjelder jo også dette at alt utstyr som potensielt kan være smittebærende, skal desinfiseres når man forflytter seg mellom regioner hvor man kan ha gyro. Vi har jo egentlig litt sånn rart system, for du kommer til en elv som er frisk, og så blir du pålagt å desinfisere utstyret ditt der. Ja. Egentlig så burde det vært sånn at hvis du hadde vært i en region hvor det var gyro, så var du pålagt å desinfisere før du dro videre. eller kanskje begge deler. Men du kommer til en elv, så når du kjøper fiskekort og skal fiske i en lakseelv, så vil du møte et desinfiseringsregime de aller fleste steder, og det er fornuftig. I praksis så er det et badekar med vann og Virkon S, som er et sånt virkemiddel som er helt oppi, som står på bakseien bensinstasjon, hvor du da skal dyppe vadere, hov, stenger, altså alt som du skal bruke liksom hjelva, så at du er helt sikker på at dette er gyrofritt før du begynner å fiske. Og dette skal vi bare gjøre. Altså, dette er ikke noe å diskutere. Det er ikke sånn at du prøver å snike deg unna dette. Dette gjør vi, rett og slett.
Og jeg kan si med, det kan være vondt noen ganger. Jeg har vært på Island og fisket, og jeg har vært på Kola, og da kommer jo jeg med mine fnuggfjærlette CDC-tørrflur, ikke sant? Og så skal den dyppes i Vikones. Dette gjør jo vondt. Det er jo verre enn å ta koronatest. Dette er, det gjør vondt inni her, liksom. Men hensikten er så viktig, og målet, så det gjør vi bare. Ja. Så kan det jo komme til mange småelver og småsteder hvor det kanskje ikke er noe sånt organisert greie. Og da må man jo utøve litt sånn ta litt personlig ansvar. Tørt jo liksom stikkordet her da. Mm. Så det å tørke, og det er jo kanskje særlig vadere med filtsåler og sånn. Der er det litt utfordring. Sånn. Mm. Du kan jo faktisk dra på apoteket og kjøpe deg Virko Nest selv. Det koster jo nesten ikke noe. Så kan du lage deg et eget lite bad og dyppe dem ned i hvis du vil ta ansvar og gjøre det. Det er ikke vanskelig. Så det er vel egentlig det viktigste, er ikke det, Jo Inge? Jo, det er jo det. Ja. For det er jo som du sa, det er ikke så stor, vi har ikke oppdaget så stor smitte med fiskeutstyr i det, men har du først fått inn gyro, den er jo utrolig vanskelig å bli kvitt. Ja, nei, og det er ødeleggende å få den inn, så den er forholdsvis enkel i utgangspunktet å få inn i et vassdrag, og er nesten, jeg skal ikke si umulig, men det er ganske vanskelig å bli kvitt. Og sant? Kostbart. Og ekstremt kostbart. Jeg har brukt over 1 milliard kroner nå på å bekjempe gyro i Norge. Ja. 1 milliard kroner. Det er mye penger. Ja. Offentlige penger, ikke sant? Ja. Ja, og vi er jo langt på vei i mål enda, så... Men kanskje vi skal si, det er hyggelig, det er jo åpenbart en fisker som skal på ferie og som tenker de stankene, det er jo honnør til han for det, nesten ja. Så han får 2 t-skjorter, tenker jeg. Men det er også kanskje på sin plass å påpeke at hør på dette også dere som padler kajak, for eksempel, som frakter båt fra sted til sted. Fra det ene til andre, ja. Og også kanskje campingturister som kunne finne på å tappe vann i en elv og slippe ut i en annen. Og det skal nok mye til at det skjer smitte på den måten, men her er det veldig før det var. Så prøve, men vet dere noe mer om det? Altså, parasitten er jo åpenbart på fisken, men er det mye parasitt liksom løst i vattnet? Ja, det kan det være. Så er det spørsmålet hvor lenge han klarer å leve sånn. Altså, det er jo ikke noe, men man har jo ikke innført dette desinfiseringsregimet i lakseelvene uten grunn. Nei. Så det er potensielt, absolutt potensielt mulig dette her. Altså. Ja. Mm-hmm. Island har jo dette, så jeg nevnte at jeg var der og fisket, her møter du dette på flyplassen. Altså, du kommer rett og slett ikke inn i landet med fiskeutstyr uten å desinfisere det. Liksom. Men det er jo det mest effektive også. For det er kjempesmart. Bare stoppe før du kommer inn, ikke sant? Ja, men det er fordi det er et land hvor alle kommer inn på ett sted. Jep, forferdelig enkelt, ikke sant? Mm. Er det noe problem med å gå fra ett ørretvatten til da, innen ørretvatten? Nei. Men det er jo en ting som kanskje har spredt ting, og det er det som tidligere er brukt med levende agn. Spredning av arter, ja. Og spre fisk. Ja, men det er forbudt å fiske med levende agn, altså levende fisk i Norge, så det skal man ikke gjøre. Nei. Og blant annet av den grunnen, det ene er jo dyrevelferdsmessig, det andre er jo rett og slett at vi skal ikke spre arter, og det vi har snakket om det i podcasten tidligere, det medfører jo store økologiske konsekvenser når kommer en art inn i et økosystem der den ikke hører hjemme. Men vepsna for eksempel, det er jo et eventyr nå, nå begynner det å bli... Det begynner å bli et eventyr. Ja, det er jo da en elv som hadde gyro, men som har blitt behandlet mot gyro, og friskemelde, og det går jo 5 år etter behandling før man reelt sett kan friskemelde elva. Og nå er den friskemeldt. Men vi bruker et par minutter på det som alltid er gunstig, for det er noen risiko her, og så har man et regime for å unngå negative ting. Men i utgangspunktet så er det jo et hav av fantastiske muligheter. Langs kysten, ja. Ja. Ikke bare langs kysten, da. Det finnes jo elver mange andre steder enn på kysten her. Han nevnte kysten spesielt. Nå er det faktisk slik at han må følge med litt på hvor det er lov å fiske, fordi at vi fikk nye... Altså, laksefiske, sjørettfiske i Norge er organisert på den måten at alt er forbudt i utgangspunktet. Og så åpner Miljødirektoratet for fiske i de enkelte elver hvis bestanden i elvene produserer et overskudd som det kan høstes av. Gjør den ikke det, så åpner man ikke, og der er det forbudt å fiske der. Ja. Og nå har man gjort en betydelig innstramming akkurat nå, gjeldende fra i år, på veldig mange småelver, bekker og småelver som du naturlig når du kjører langs kysten, og i hvert fall hvis du er... såpass dette i gryta som jeg har som liten, så synes jo jeg det er en utfordring i enhver bekk jeg kjører forbi, så jeg tenker at her kunne vært moro å prøve. Ja. Det er ikke uten videre gitt at det er åpent lenger.
Så, og det er jo sportsfiskerens ansvar å finne ut av det. Er det lov å fiske her, og må jeg kjøpe fiskekort i så fall? Mm. Men det finnes jo fremdeles mange muligheter. Altså, vi bor i verdens rikeste laksefiskeland nå, det er jo ikke noe tvil om det, og sjørett, ikke sant? Så bare man liksom orienterer seg litt om lokale forhold, så er det jo et eventyr og fritt fram oppover. Mm. Fiskekort vil man i mange tilfeller finne på i natur, men ikke alltid, så du får stoppe på en bensinstasjon og spørre, der vet de. Ja. Eller, Google, eller finne ut det da. Ja, ta kontakt med Jeger- og Fiskeforeningen. Det er bare å gå på nettet og skrive njdff.no. Der finner du oversikt over alle lokalforeninger, og der står en leder i fiskeutvalget. Han er jo en person, som jeg har sagt før, med et stort hjerte, som er velvillig til å dele på alt det gode han har. Så det er bra, bare å spørre. Men har dere med fiskeutstyr i bilen når dere... Selvfølgelig har vi med fiskeutstyr i bilen. Det er et fett spørsmål. Det ligger jo i bilen. Og skulle vi leie... Skulle du dra på Norgesferie i år, selv om jeg har en fiskestang? Det er jo ikke fiskbåten vi er i, er ikke det, Inge? Jeg tror det skulle være det. Skulle vi leie å kjøre langs kysten og det stengte elver, så får den reise i innlandet. Det finnes mange fine elver i innlandet som kan fiskes. Ja, ja. Men folkens, vi skal over til spalten Valgets kval. Og Jo Inge, du skal få lov til å svare først. Ok. Aldri mer drikke vin, eller alltid spise fisk til middag? Aldri mer drikke vin, eller alltid spise mer. Det var vanskelig. Skal vi komme tilbake til det i neste episode, tenker du? Nei, men det liksom aldri mer. Nei, jeg vil jo drikke vin, da. Det må jo gå for det. Altså alltid spise fisk. Ja, ja. Ok. Mm. Jegerkongen fra Solør velger bort viltkjøttet. Interessant. Nei, jeg gjør også det. Ja. Ja, men jeg er jo mest glad i fisk. Og så hvis jeg da i tillegg kan drikke vin til, så er jeg nesten i mål, det. Ja, ja. Jeg heter min del kjøttet, så jeg kan gå over til fisk en sted. Jeg må se på spørsmålet. Det ble vanskelig. Ja, det var det. Jeg går over til neste. Tilbringe alle somre på rådhus, eller kutte ut all rådyr og hjortejakt? Nei, jeg vil ikke kutte ut. Da må jeg på rådhus, da. Alle somre på rådhus. Ja. Det skulle jeg likt å skje. Nei, jeg hadde ikke gjort det, er du gæren. Det går ikke. Nei, altså. Da kutter du ut rådyr og hjortejakt, da. Ja, men sitte sommeren på rådet, så er du helt spinnvild. Klart jeg ikke skal det. Nei, det er jo ikke. Ok. Altid pannekaker til frokost, eller alltid et lite hull i vadebuksene? Ja, da får det være et lite hull i vadebuksene. Ja, det har jeg jo. Det har alltid hull i vadebuksene, det er ikke noe nytt. Det er kaldt. Ja. Skal vi ta etter? Kun gåsejakt og fluefiske etter sjørett resten av livet? Eller kun bukkejakt og garnfiske resten av livet? Ja, da blir det bukkejakt. Nei, jeg hadde nok endt på fluefiske og gås, ja. Ja, det hadde jeg. Ja, det er bra. Vi skal ta et lytterspørsmål til. Skal vi se, det er en Tor Erlend Dahl Bensen som har sendt inn et spørsmål. Jeg felte min første tiur, og det er alltid... Stas, ja, det skal høres. Jeg felte min første tiur i høst. Det begynte å skumre, så jeg bestemte meg for å gå hjem. Da jeg plutselig hører at en tiur letter og kommer seilende rett mot meg. Utifra der den satt, burde den hatt kontroll på hvor jeg var, men spørsmålet er om den ble villrede på grunn av skumring. Har tiuren så dårlig syn i mørket og i skumringen? Nå spør jeg gutta boys som virkelig har holdt på med tiurjakt. Hvorfor i all verden kommer tiuren rett mot en jeger? Jeg trodde at her snakket vi om en verdensmester i å lure jegeren. Ja. Han sier jo ikke noe om hvordan det så ut der, da. Nei. Kan du tenke han kom brått på en tiur som satt opp på en knatt, og at dette var på en måte fluktveien, men den ville jo slippe seg, i all hovedsak slippe seg utover, nedover. Så en grad han kommer oppover, for eksempel, så har ikke tiuren så mange andre muligheter enn å slippe seg utover. Ja. Men hvis han slipper seg ut, og så kommer rett på han, så skal du mye telle at den tiuren er klar over at han er der, da. Det tror jeg ikke. Det er ikke sikkert det er han som har stekt den. Nei. Det sier jo ikke historien noen ting om. Det er jo sjelden at jeg tar opp tiuren som kommer flygende rett på meg. Som regel så passer de jo på si, eller at de reiser ifrå. I all hovedsak reiser de ifrå. Mm. Så det høres jo ikke ut i utgangspunktet ut som det er han som har stekt opp den, da. Men det vet jo ikke vi noen ting om her. Men om det de... De flyr jo ikke spesielt mye i skumring og merten. Så det er jo... Det er tunge, egentlig litt klønete fugler. De er jo ikke veldig... Selv om det virker slik når vi jakter på dem, da, så er de ikke egentlig veldig manøvrerbare. Så vingarealet kontra fuglen er jo en kjempestor fugl. Mm.
Når de flyr rett frem, så klarer ikke de å vinkle unna I kraftledningsgate, for eksempel. De flyr rett på tråden. Mm. Okay. Det jo ikke like at det en ordentlig jagerfly som bare vinkler unna, også, de flyr rett, på, rett du, frem. Du kan jo høre det også, hvis du tar opp en tiur og det støkker den på en måte, når den flyr av, så knekker jo kvisten, og det går jo unna. Det går jo så det koster, ikke sant? Ja, ja, ja. Ja. Det kan jo virke som å ha full kontroll og utrolig manøvrer bra, med helt på grensa til trølltiure, liksom, men, ja. Men de egentlig ganske dårlig til å manøvrere, da. Ja. Så det liksom, de har sett seg ut en kurs, og så reiser de på autopilot den veien, da, ikke sant? Og det også kan være en forklaring til at han fikk en ut der. Og jeg har jo opplevd å stekke tiur på leiken. Jeg lå på leiken, og vi drev å fange tiurer da, i vitenskapelig sammenheng. Ja. Og så hadde de ikke kommet ned i soveposten, så kom tiuren og slo inn i buska jeg lå under. Så jeg lå like, helt like favoritt. og til slutt så sevne jeg ut på nettet, og da stekte jeg tiuren, og så reste den. Og da var det, men det var først, så det begynte liksom å lysne litt. Det var ikke helt bekmært. Men jeg har ikke noe tro på at de flyr noe særlig i merten, nei. Men på leiken også, så slipper de seg jo ned akkurat når det blir lys. De kommer ikke der på nettet, de spiller ikke om nettet, for eksempel. Nei. Men det jo en ting her som litt interessant. Altså, det et godt spørsmål, dette sånn selv. Ja, det fall, og spennende, og du hører jo hvordan vi liksom prøver å resonere frem og rundt og frem og tilbake. Vi? Det jo Inge, da, jeg sitter og hører. Men det et element her, og det vi som jakter vet at den beste jakttida tidlig om morgenen, eller akkurat I den skomringstimen. For da disse fuglene I bevegelse. Da flytter de seg rundt fordi de skal inn på en eller annen nattekvist. Ikke sant? Okay, de har vært nede og beita litt og ordnet litt, så da det liksom lett å få fugl og se fugl, og kanskje de da også oftere I terreng hvor de ikke så lokalkjent og så trygge, for da driver de med beiting og flytting og sånne ting. Det kan jo også være et element her, at han på en måte var på litt... på flatt. Ja, på flytt, ja, på bevegelse, ja, liksom her. Riktig, så var ikke klar over jegeren, men var på bevegelse. Ja. Mm. Dette var et så godt spørsmål at det fortjener en limerick, synes jeg, som går på nesten dette, fordi at det ikke alle spørsmål som så enkle. Nei, absolutt ikke. En lytter sendte spørsmål fra jern. Ikke enkelt, nei, en skikkelig særen. Men Jo Inge var klar og ga han raskt og godt svar, som alltid fra podcast-atmosfæren. Oi. Det var selvskrytt da, selvfølgelig. Ja, men det kommer fra hjertet, så det skal han lytte. Men det var et bra spørsmål. Vi vet jo ikke mer om betingelser, selvfølgelig. Da. Men rent sånn faglig sett, det å se I mørket, det har jo med hvor mange staver du har I øyet og alt mulig sånt. Vet du noe om dette? Ser de godt I mørket? Eller ser de fugler generelt ser jo ganske bra. Ja, så ugler ser jo kjempegodt. ja, ikke sant? Så fugler har jo et godt syn. Men her, og de har jo forsåvidt et mørkesyn her, men de flyr jo ikke I den grad om nettet. Altså tiurene, de sitter jo på nattekvist. Mm. Det veldig lite bevegelse på dem om nettet. Mm. Så at, jeg har liksom ikke tro på at han gjør det med vilje da, slipper seg ut hvis det begynner å bli mørkt. Mm. Men det jo heller at den støkt av noe som kanskje ikke jegeren vet da, vil jeg anta da. Vi har glemt å gratulere med tiuren da, han skjøt jo sin første tiur her, så det var jo stas da. Det skal høres, det passer jo helt perfekt å få den t-skjorta også, vil jeg si. Ja, det også, på sin plass. Ja, absolutt, og det er jo også et sånn typisk element da. Han skyter sin første tiur, selvfølgelig kjempestolt og fornøyd og alt, og så skjer det noe rundt det som gjør at han blir sittende med en spørsmål, men hvorfor var det sånn, hvorfor? Sånn det alltid, det skjønner du, så det kan du bare glede deg til. Det kommer neste gang du skjøter en tiur, så det sikkert også noe spesielt, det alltid det. Ja. Møtes om 30-40 år og så hører man hvert noe klokere ja, det jo Nei, det som helt sikkert at I her forsamlingen her så tiur hot så det et veldig godt spørsmål og veldig godt tema det kommer fint inn I folden nå skal vi faktisk gå ned for landing vi skal ha en hot or not før det, kjærlighet, gi oss gjerne en sånn anmeldelse på Apple Podcast hvis du en av dem som bruker det det veldig mange som på Spotify og Apple Podcast, og så en del som kan spille på nettsiden til Statskog.no eller NJFF.no. Så det alle muligheter for å komme seg inn. Hvis spørsmålet dette ble brukt, send oss en melding og fortell adresse og størrelse. Følg med på nye konkurranser på Facebook-siden vår, da kan en sagnomsust t-skjorte også bli din. Da jeg klar for en hot or not. Jeg vil si at Espen skal få lov til å svare først. Ok. Hiuttak av jerv, hot or not? Not. Halvautomat, hot or not? Hot. Glamourmodeller, hot or not? Not. Fredning av brunfugl, hot or not? Not.
Not. Piano, hot or not? Ja, hot. Hot. Bra, Espen, bra. Og fra Terje Tyslands album, som jeg ikke tør å si navnet på, fra 2000, låta Godt å gå på trynet. Hot or not? Det må jo være hot. Det var hot på begge to. Takk for det, og velkommen tilbake neste fredag.